Når vi smager sammen, at det er musseronskiver, altså det har utrannet det. Takk for det. Musserong, ikke spiselig. Kjenn deg lukta av sammen. Det var en representant for de lyse. Og så er det en representant for de brune. Det er en hel gruppe av brune musseronger. Denne her heter Tricholoma stans, hva heter den på norsk da? Kastanjemusserong. Ja. Det er et godt navn da, kastanjemusserong. Den er sånn farven. Her ser dere veldig tydelig disse musserongskivene. At den utbuktningen som den gjør innvers stilken, skal du få en grøft. Disse skivene her er hvite, men de er brunflekkete. De blir veldig tidlig brunflekkete. Og disse brune musserongene, mange av dem er veldig faste og harde i kjøttet. Og så er det veldig tro at dette her, det er en kremle. En brun kremle. Den virker mye på mange måter. Den virker som en kremle. Men hvis man prøver å fibre opp i bryten, så er den faktisk fibret i stilken, og ikke sånn som kremlene. Og det er på grunn av at flere av dem er giftige, så sier vi at man spiser ikke brune musseronger. Men det er selvfølgelig unntak fra det også. Bjørkemusserongene. Og så er det denne shiitaken. Den er en av verdens aller mest høyst verdsatte sopper. En sopp kan koste mange hundre kroner. Shiitake, er det en musserong-type? Ja, det er en musserong, faktisk. Og så er det et spørsmål, hva som kjennetegner musseronger? Nå har vi snakket om skivene. Og sporepulver er hvitt. Men det finnes musseronger med ring, faktisk. Det er ikke alle musseronger som har det, men det er noen som har det. Altså Masutaken, den har ring, tydelig ring. Og kransmusserong har ring. Men det er to ulike sopper, Masutake og kransmusserong? Nei, det er det samme. Det er det samme. Den gamle har kalt den kransmusserong, nå kaller den for Masutake, for nå har vi blitt så godt kjent med disse japanske skikkene. Det var en brun musserong. Ikke spiselig. Og så kommer vi til de grå musserongene. Vi kan forresten si da med en gang at nesten når det er brune musseronger, så skiller vi mellom de som er glatte og slimete. Eller klebrige. Denne er høyt til de glatte. Og så er det et par som er matte og skjellete. Altså skjeggmusserongen og finskjelt musserong. Men det er veldig mange av disse blanke. Og det samme distinsjonen gjør vi på de grå, at det er noen som er blanke, og noen som er matte og skjelte. Denne her er typisk av de matte og skjelte. Svart, spettet musserong. Og den her skal være bra å spise. Mm. Men det kan bli såpass stor, i hvert fall. Og disse andre, de matte, de er spiselig. Jordmusserongene. Så det var litt grå. Og så er det en gruppe med brunkete musseronger, og vi får mange farger. Og der er jo da riddermusserongen en typisk art. Og her ser dere veldig tydelig at det er utrannet og skiver. Vi sender rundt etterpå. Men så er spørsmålet, hvilket sporepulverfarge er det her? Hva? Er det hvitt? Nei. Jo, det er hvitt. Alle musserongene er hvitt. Men det er bare, her er det selve skivene som er farget. Skivene er gule. Og så, den her er jo stor og voksen. Hvis det hadde vært brun sporepulver eller svart, så hadde disse skivene blitt brune eller svarte. Men det er farveløse sporer, det er det som er sporer som ikke har noe pigment i det hele tatt. Når de faller ned, så gir de et hvitt sporepulver. Og da farver de heller ikke skivene. Skivene blir likedan om de er unge eller gamle, for det er ikke skjedd noen fargeforandring i og med at sporene modnes. Så dette er en art som har hvite skiver, selv om det er gule skiver. Hvite sporer, selv om det er gule skiver. Og det kan ofte være sånn, det er veldig godt kjennetegn at man sammenligner gamle og unge eksemplarer. For hvis gamle og unge eksemplarer har det samme farger, så betyr det at sporene ikke har noen farger. Riddermusserongen, den kjenner vi da på de gule fargene på skivene, og
brun-gule hatten, og ofte er det små skjell på den. Men også den typiske mellukten og melsmaken. Og det bør, altså, hvis dere ikke kjenner lukta, så tar dere en liten bit av den, og så kjenner dere på smaken. Det er en helt tydelig melsmak. Ja, da har ikke jeg flere. Vet du noe mer?